Jeg har bare fått med en ny hand. Jeg har fått det backup-kamera som jeg snakket om. Den her karen. Så det ikke store saken. Canon M50. Canon EOS M50. Med den har linse med 15-45 mm. Men har bestilt en 22 mm. Det er mulig jeg blir også å kjøpe den 11-22 mm, tror jeg det var. Også, men jeg har ikke helt bestemt meg, for det kom da nettopp en 32 mm. 1,4. Men det var litt dyr, 5000 kroner. Så det er ikke sikkert. Så jeg skal ta med og gå en tur. Første gangen jeg går ut og ordentlig teste den her. Hallo, første opptak med Canon EOS M50. Jeg har jo tatt flere opptak hjem for å se. Jeg kommer til å ramse opp noen tall fra, som jeg har som en referanse til senere når jeg skal teste ut det her. 1,50 shutter speed, 3,5 aperture, 800 ISO. Så med det sagt, jeg vil ta noen bilder av himmelen her. Bare for å se om kameraet klarer å fange opp de fargene. Jeg kan nok se det så tydelig her. Det som er bra med mørketiden er at du kan teste ut egentlig hvor bra kameraet er på å ta de her små kontrastene når det er små variasjoner i fargene på for eksempel på himmel her. Så vi skal nå gå som tur, og så tester jeg. Nå tar jeg opp uten noe mikrofon eller noe som helst. Jeg føler at mikrofonen på kamera var veldig bra. Men det kan hende at jeg må ha en ekstern når jeg er ute. Jeg vet ikke hvordan takler jeg med vin og alt sånt. Nå er det jo ganske vindstille. Cirka minus 3 kuldegrader, og så klokka er cirka 10:30 nå. Så, nei, følg med. Kjører vi igjen på 1,50 shutter speed, 5,6 på aperture, 800 ISO. En av de ulempene med nytt kamera er at man vet ikke hvor bra det er, eller hvordan innstillingen skal være sånn cirka. Dette er faktisk den første turen jeg tar. Annet er at det var holket før, og så er det snødd oppå, så det er sinnssykt glatt i flekene. Jeg kjørte den på 5,6 i aperture, bare for å se hvordan bakgrunnen blir her. Nå har jeg øket den til 9 på aperture, 1,50 på shutter speed og 1600 på ISO. Nå skal alt være som høvelig klart bak meg her. Har vi shutter speed på 1,50, 3,5 aperture og ISO 800. Det er for å kjøre med 3,5 i aperture, det er for at nå skal bakgrunnen her være ganske blurry i forhold til det som er her, for det er ansiktet kameraet fokuserer på nå, og ikke som det som er her. Så skal jeg ta noen bilder her og se, og sammenligne og se hvordan det blir. Vi kommer til Øyra. Nå kjører vi med 1,50 i shutter speed, 3,5 aperture og 800 ISO. Vi skal prøve å gå ned litt på ISO etter det opptaket her. Her er det bare for å se. Bakgrunnen skal være blurry, litt sånn diffust. Når jeg går vekk av kamera, så skal du klare det igjen. Helt til kjent tilbake igjen. Se face detection, han funker veldig greit. En av grunnen til at jeg kjøpte dette kameraet her, det er at jeg gikk glipp av noen bilder akkurat her.
Nå har det vært mobiltelefonen, og normalt har jeg ikke hatt problemer med å ta bilder med den. Men jeg tror det var fordi at det var så forskjellig lys på himmelen. Og hva med kartbær å fange opp ett av de? Eller to da. Men de blandet de sammen, så det ble helt katastrofalt dårlig. Og så prøvde jeg å stille inn en hel masse manuelt. Uansett hva jeg gjorde, så gikk det ikke. Og den følelsen der, når du står der, du har den supre himmelen, altså. Og ikke få ta bildet. Uff. Jeg bestemte meg for der og da, jeg skal ha et backup-kamera. Jeg skal ha med meg et kamera bestandig. Et kamera som er bra. Nå kjører vi med 1.50 shutter speed, aperture 9, ISO 640. Shutter speed 1.50, aperture 6.3, ISO 640. Vi kjører med ISO på 640. Vi kjører 1.50 shutter speed og 3.5 på aperture. Så nå skal det være bakgrunnen. Funker veldig bra autofokus. Jeg er litt spent på om det blir bra opptaket. Jeg holder meg med en sånn liten tripod, så cirka en annerledes avstand, litt mindre kanskje. Så jeg er veldig spent på hvordan jeg er bakgrunnen nå. Vi kan ta det samme opptaket, og så skal vi kjøre på med aperture. Jeg ser med en gang jeg øker aperture, så blir det selvfølgelig mørkere. Nå kjører vi den på 8 aperture, 1.50 på speed og 640 på ISO. Skal vi prøve det samme nå. Og inn i fokus igjen. Og fokus. Skal prøve å kjøre den enda mer opp. Men nå må vi opp med ISO-en. Kjør på ISO 1250. Shutter speed 1.50. Grunnen til at du kjører 1.50, det er for at jeg filmer dem i 25 fps. Og så skal du doble opp til 50 på shutter speed. Så skal du få en sånn høvelig bra flyt når du har bevegelse og sånn. Jeg kjører på F13 på aperture. Så nå er det ikke klart alt det, om alt er klart bak meg her. Jeg tror det skal være sånn høvelig. Når jeg gikk ned til 16, så ble jeg bare litt før det ble mørkt. Så går jeg tilbake igjen til 3.5. Nå kjører jeg med 400 på ISO, bare for å teste ut og se hvor langt det kan gå. 3.5 i aperture og 1.50 på shutter speed. Ser vi hvor det her fungerer. Nå kjører jeg med 400 på ISO, bare for å teste ut og se hvor langt det kan gå. 3.5 i aperture og 1.50 på shutter speed. Ser vi hvor det her fungerer. Det jeg digger med det kameraet her, det er at det har vanlige sånn tradisjonelle knapper. Altså, sånn for å stille på shutter speed eller aperture. Men så har du den skjermen der, og den kan gjøre akkurat de samme tingene. Så du kan stille shutter speed på skjermen, jeg kan stille aperture på skjermen, jeg kan stille ISO på skjermen. Og selve det her med menysystemet til Canon, det liker jeg. Det er så mye mer ufatteligere, enklere enn hva det er på Sony-apparatet. Hvis jeg går, så tar jeg flere bilder. Nå kjører vi på 1.50 shutter speed, 3.5 aperture, 400 på ISO. En annen ting jeg tester med denne turen her, er batteriet. Jeg skal kjøre den helt tom for å se hvordan det fungerer.
En ting dere skal obs på, så kjøp et eller annet med litiumbatteri. Så sjekk hvor lenge den har stått på lageret. For det som skjer, det er at leverandøren leverer batteriet med 50% oppladet. Og så, jo lenger det batteriet står på lageret, jo mer blir det tappet ned av strøm. Og akkurat den her lang, altså at den står i månedsvis på butikken, og det at den tapper så langsomt ned, er med på å ødelegge batteriet. Så jeg har en mistanke om at dette batteriet her, det er et som har stått på lageret i nesten et år eller noe sånt, kanskje. Jeg har en mistanke om at det er et ganske dårlig batteri, så jeg ser det på måten han ladder da. Men det er et sånt tips. Spør bestandig. Jeg må også ta med så godt. Skikkelig. Mange andre så gikk her. Så batteritips. Kjører vi med 1,50 skjøttespill, 7,1 apertur, ISO 400 her. Varselig mørkt. Litt sånn blør igjen. Kjører vi med 1,50 skjøttespill, 3,5 apertur, 800 ISO. Nå er jeg virkelig spent når jeg kommer hjem og skal sjekke det her. Sy ihop denne filmen og sjekke hvordan det blir. Så får vi se om det her duger eller ikke. Nå skal jeg kanskje filme litt oppi sentrumen og sånn, for så kommer folk der. Og så eller hjemme, og så prøve å sjekke ut hvor bra det her er. Thank you.
Ja, har vi kommet inn igjen og fått i oss litt varme, og det var litt kaldt, veldig kaldt, minus 5 kuldegrader ute. Jeg tok faktisk over 100 bilder. Jeg har ikke tært nøyaktig, og så filmer jeg en god del, og det er egentlig filmingen som pleier å... Det er filmingen som pleier å ta, gå mest utover batteritid, da. Men jeg har enda ganske mye igjen batteritid, så akkurat der er jeg veldig fornøyd med at jeg vet at jeg kan gå ut og ta de vanlige rundene mine, og så ta bilder og vite at jeg slipper å tenke så mye på det batteriet. For det er så irriterende når du holder på, så plutselig kommer det, så blir det fritt for batteri. Jeg skal bestille et tellbatteri, så jeg hele tiden har to søker. Så det kommer jeg til et år. Ellers så har jeg sett på bildene, og de er jo litt varierende i kvalitet, fordi at jeg hadde å styre mye med sånn forskjellig ISO. Det som er viktig for meg å vite, det er liksom med ISO-en, hvor går grensen, hvor er den dårlig, altså hvor er den best. Og derfor så har kvaliteten på den filmen du har sett nå variert litt igjen. Så jeg beklager det, altså. Men det er rett og slett for å bli kjent med apparatet, og for å finne ut hvordan innstillingen jeg kommer til å bruke som standard senere. Så må du få takk for dere for et spil, så nå skal jeg ta og se på fotballkamp. Skal jeg steke noen egg og bacon, for jeg er jævlig sulten. Så snakkes vi en annen film. Ha det bra.